Come Shine er igjen tilbake, og det i Trondheim hvor eventyret startet for 13 år siden. Bandet gjorde suksess gjennom å spille tradisjonell standard jazz. Ja, det blir spennende og fint. Mm. Vi har liksom, alle har utviklet seg som musikere, og så det er liksom veldig sånn revitalisert følelse å sitte på scenen. Her gjør Come Shine og Trondheim-solistene de siste forberedelsene før konserten under Trondheim Kammermusikkfestival. For jazzbandet tok en lang pause før de nylig gjorde comeback på oppfordring fra nettopp festivalen. I Dokkhuset får publikum oppleve flere nye arrangement av Erlend Skomsvold. Det er morsomt for at det er de gamle arrene som mange kjenner, men så har Erlend kommet med noe nye nå, som er kjempefin da, og som både vakkert, men også veldig sånn burlesk og tøft da. For eksempel Favorite Things fra Sound of Music, en helt annen versjon. Sant? I og med at det er Erlend som arrangerer, og har full liksom innsikt i den, det som er vår kant, så blir den med inn i arrangementene også. Mm. Sånn at det er jo ikke bare det at det er stryk, men det er at det er litt utfordrende. At det er litt annerledes enn det du kanskje kan forvente med bare de lange tonene. Pluss at han er fantastisk flink til å arrangere for stryk, sånn at det låter så varmt og fint når det da kommer det varme. Og så kommer det der skakke og stygge som også er en del av signaturen. Det skal ikke være noen brølt eller veldig romantisk. Han har samarbeidet med storheter som Chick Corea. Under Kamfest blir jazzmusikeren som elsker å sprenge grenser sentral. Først med Come Shine, og deretter med Trondheim Jazzorkester. Jeg gleder meg til å møte publikum. Jeg gleder meg til å spille for folk, og så gleder jeg meg til å se hvordan de reagerer. Det gleder jeg meg til.